Comme ce qu'on Thank you.
Men det er så fint. Og så er Bernhardsen ute på tur der sånn. Nå er det bedre med Brennmann i Øvelsen av, for det er mer av seg tid. Det var det vi på løpet.
så skal vi få inn Henriksen på det her.
spist seg ganske bra inn på din tid. Kommer enda tettere på. Tinglasen er på en tredje. Olsen på fjerde.